På få år kinesisk blitt blant de fem mest populære fremmedspråkene i norsk skole etter engelsk. Færre og færre velger tysk, på tross av at Tyskland Norges viktigste handelspartner. Norsk-tysk handelskammer bekymret over utviklingen. På Nordpolen skole i Oslo lærer de tre klassekameratene Philip, Olaf og Hauk kinesisk. De tre av 15 elever ved skolen som har dette faget. Antallet elever som velger kinesisk i norsk skole øker. Dette viser ferske tall fra Utdanningsdirektoratet. De siste tre årene har guttene lært både å snakke og skrive kinesisk. Da vi besøkte dem på skolen, skulle de ut for å øve på kalligrafi. Dette her, noe som litt annerledes enn det her, pluss en sånn her, så blir det ni hao, som betyr god dag. Det riktig? Ja, det nesten riktig hvis du tar den, og så har du litt mer sånn. Der har du den delen, og så har du den. Der har du, og så har du bra. Men ikke alle fremmedspråk øker. I Oslo velger kun 1 av 5 elever tysk som første fremmedspråk etter engelsk. I samarbeid med NHO ønsker Norsk-Tysk Handelskammer å øke interessen for det tradisjonelle fremmedspråket tysk. Rådgiver Hanne-Marit Grønning understreker at å beherske språket i større grad åpner dører for det norske næringslivet. Det alltid lettere å få til et møte eller å etablere en god kontakt når man kan tysk. Vi ser jo det at når vi har med oss tyske bedrifter ut til norske bedrifter, så ser vi jo det at det er jo færre og færre som kan tysk. Nå er det jo sånn at vi oftere og oftere må ta de første møtene på engelsk. Ved Universitetet i Oslo mener Rune Svarverud og Øystein Visted at det er en fordel at barn blir kjent med kinesisk så tidlig som mulig. Ofte så kommer jo språket ikke til fortrengelse for et annet språk, men i tillegg til andre språk. Altså det er jo, man ser jo veldig ofte at studenter, særlig de som liker å studere språk, og som velger språk som kinesisk, de gjør det på toppen av at de holder på med 2-3 andre språk fra før. Samtidig så er Kina et stort og komplekst land, og det er ganske mye å lære, så det å begynne sakte, men sikkert å introdusere det fra en tidlig alder av, tror jeg kan være veldig nyttig i å på en måte forme unge nordmenn sin forståelse av den verdenen de vokser opp i. Da. Tilbake i skolegården tviler ikke de tre guttene på at de har tatt et riktig valg. Det litt kult å kunne kinesisk også. Dere har lært det såpass lenge. Var det veldig vanskelig i starten å begynne å lære et nytt språk så ung? Ja, jeg synes det i hvert fall. Det er ganske annerledes språk enn fransk, spansk eller tysk. Hva kunne dere tenkt dere å jobbe med da? Jeg er jo sånn ambassadør og sånne ting. Og sånn der, hvis jeg er i firma som skal gjøre business med kineserne, så er det jo litt... Det er jo ganske praktisk å kunne da. Også læreren til guttene mener det mulig å få i pose og sekk. Det at de har enda flere språk er vel egentlig bare bra for mangfoldet, synes jeg. Jeg tror ikke tysk kommer til å forsvinne, eller fransk forsvinner, for det om det er mange elever som har lyst til å ha kinesisk på skolen. Så da trenger vi kanskje ikke å si farvel til hverken gamle eller nye fremmedspråk i den norske skolen. Zaijian!